Fordi du røyker. Jeg sier at du drikker. Hvorfor er du så svak? Hvorfor er du så svak? Du blir gulere for hver dag som går. Og du stinker. Jeg sier du stinker. Ser ut som faen med sigaretten i munnen. Er presis som alle andre jeg kjenner. Og dette må jeg akseptere. Sier dette må jeg akseptere. Og leve med og lukte på. Hvor enn jeg setter mine reine bein. Kom ikke her og fortell meg at du begynte for at det var godt. Nei! Du begynte for at alle andre gjorde det. Du er svak og tør ikke si nei. Nei! Og svak er stempelet fra meg.